velkommen. Kom bare inn. Vær så beskjeden når dere er her. Her ser dere at stua mi. Her er hunden min, han ligger godt bort i kroken. Der skal han ligge mens dere er her. Vær så god, kom bare inn. Jeg er da Frode Hansen og er hovedtrener for Hamfest fotballklubb i 3. divisjon. Her ser vi da de tre viktigste eiendelene mine. En PlayStation, en TV og en datamaskin der borte. Så for å kunne nyte det, så har jeg gått til innkjøp til med en sofa som jeg da kan tilbringe hele dagen i. Og der sover jeg altså jevn i mellomrom. Nå kan jeg si litt mer enn jevn i mellomrom. Sånn cirka 300 dager i året. Kona står på kjøkkenet og lager mat, så det er bra. Ellers så kjører jeg bare slå oss ned. Så har jeg to kaniner. Nei, unnskyld, ikke to kaniner. Jeg har et marsvin og en kanin. De er da veldig dyrevennlige. Hva er marsvin heter? Balder. Og så er det antusse. De har noen år igjen før vi er kvite. Ellers er jeg en rolig avslappet mann. Som liker å nyte en god TV-serie og Black Ops på TV. Skjøtta han jo. Yes, da går vi til kjøkkenet og hilser på fruen i huset. Her har vi da mesterkokken og Ingunn, som nå håper å lage biff med peppersaus og grønnsaker og sånne ting. Så det er viktig at dere får med hvor rødt det er her. Vi er en renslig familie. Veldig opptatt av lite basiløskap. Satan, du skatter mye ski. Vent at vi har fått deg. Det er sånn at menn, de synes ikke det er så nøye at det ser litt ordentlig ut når man får folk inn i huset, men jeg er litt mer opptatt, så vi har møttes på halvveien. Så jeg skulle gjerne ha et bohus hjem, og han skulle gjerne... Så gjerne bare ha et hjem. Jeg har et hjem, så jeg er fornøyd. Hva skal du si? Nei, du skulle fortelle litt om hvordan det er å være og ha på til dagstrener. Det er egentlig helt toppers. I hallen 5 dager i uka, og har unger som spiller fotball, så er jeg stort sett i hallen fra klokka 4 til klokka 10 om kvelden. Og det er et stort trivelig stemme. Så kommer jeg hjem. Da spiller jeg PlayStation og FM på dataen, og ser masse serier. Og så gir jeg kona mi nattasøs og legger seg, og så ser jeg videre til det. Det trives med. Så reiser vi med laget, og ungene spiller fotball, så må reise med dem, og så fiske. Når jeg leder om sommeren, når jeg leder tid, så fisker jeg masse. Og Rune har vært med på fisketur, og vi kom nesten ikke ut av havna før han hadde kjøst, så det var helt toppers. Her har vi da min sønn, han Tobias, som har ordnet håret for anledningen. Og så har vi da Ingunn, og datteren vår, hun er i Alta på tur. Han spiller da på 98-laget til Øfstein, stjerna der. Og Ingunn er egentlig min manager i HFK. Det vil si at jeg er egentlig sjefen. Så når han gjør det dårlig, da sender jeg meldinger, og hvis ikke han svarer på dem, da ringer han over på linjen når han står på andre siden av linja. Og så kjefter litt. Og da går det som oftest mye bedre. Noe av det artigste med å være HFK-trener er jo alle de guttene som spiller. For der florerer de jo med fantastiske både kommentarer i trening, og spesielt for å ikke kunne rekke treninger. Og der har vi jo noen klare favoritter. Vi hadde jo en som en gang
som gikk på gymnasiet, og som ikke kunne møte på trening fordi at han ferdig klokka 2 på skolen, og vi trente klokka 8 på kvelden, og han var så sliten av å være på skolen, så han måtte, kunne dessverre ikke komme på trening. Det holdt altså ikke med 4 timer middagskveld. Så har vi jo han som ikke, det var samme mann som da ikke kunne møte på trening fordi at han ikke hadde, han fant ikke sokkene den dagen. Det er jo en prestasjon i seg selv. Han er litt sånn barnehagetappet hele tiden. Nå er jo A-laget til HFK ganske ungt. Der er jo, mange av dem bor jo, eller de fleste bor jo hjemme enda. Og det er jo foreldrene ser ut som på pakkebaggen og sånn, så der ligger jo også en del utfordringer. Så er det disse. Fordelen med at vi har et ungt lag er at de tror at de kan gå på vannet, og at sky's the limit. De trener jo 10-12 ganger i uka, og jeg har faktisk utviklet seg. Ulempen. Nå begynner jeg med å bli over 18 år, så nå kan man jo faktisk se 18-årsfilmer i bussen. Og slippe å ha foreldrene med på busstur. Ja, hos oss er det helt vanlig at vi har ungdommer liggende sånn her på sofaen. Og det kan også være ulempet av og til. Ikke plass i sofaen. Plass i sofaen, for jeg ble i lag med han fjorde, så må... Når jeg skal gå på do hvis det er midt på natta, så vet jeg at jeg må ha klær på meg alle klærne fra topp til tå. For man vet aldri hvem som sitter i stua. Og det er uansett om det er 4 på natta, eller om det er... Ja. Men når vi taper uansett hvem det er mot, så tror hun at det er verdens undergang, så da gleder hun seg at jeg har fått sparken, for da kan jeg begynne den gamle jobben og slippe å være borte hele tiden, så jeg kan komme hjem, eller? Ja, jeg bruker bare å si at jeg mener at de er alt for snille, jeg mener at det burde ha vært mer i Hitler-regimet, og det betyr at når guttene taper en kamp, så skal ikke de få lov å dalle på trening neste gang. Da skal de ut på straffetrening, så det smeller. Ja, Johanne er enig, hun sitter og nikker. Jeg er uenig, altså jeg sitter med her på stolmagen og synes det er høyt for helst. Ja! Det ble sånn fra dag 1 her, Frode ble kjærestad, så har han ikke sovet mange netter inne på soverommet. Vi må ha lagd en del regler. For eksempel at han får ikke lov å komme og legge seg etter klokka 12 på... Nei, etter klokka 2 på natta inn på rommet, for da... Han snorker og han lager så mye lyd at han får ikke sove etter det. Og da blir jeg sur. Da kjeppjager han ut. At han her, når han legger seg på denne plassen, så sier han Frode at gå vekk fra plassen min, sier han. Og da bruker jeg å si til han teksten at Frode en gang kommer inn i senga. Tekstet bare sier til barnet, gå vekk fra plassen min. For her er min beste sengekompis. Han er trofast bestandig. Sånn tekst. Ja, flinke gutten. Utkokeret av en hund. Ja. Og han er sånn som alle menn skulle ha vært, veldig lydig. Gjør alt jeg ber han om. Ja. Største øyeblikk som HFK-trener. Sånn, i farta så må det bli hjemmekampen mot Fløya. Da vi lå under og brente straffespark og kom tilbake i andre gang og vant. Den beste unnskyldningen som noensinne har som eksistert i HFK-systemet. Vi skulle først spille kamp mot Øksfjord, og vi ringte han Bård og lurte om han kunne være med og spille kamp. Og unnskyldningen hans var at han kunne ikke, for han hadde lovet faren å rydde rommet sitt. En som ikke kunne komme på trening fordi at katta var syk. Den er bare legendarisk.